Ny dag. Fantastisk kjekt i Arendal, to dager siden. Fantastisk kjekt i går å spille konsert i Kristiansand på denne skuta. For 300 mann, 100 mann på dekk, 200 mann på land. Og hva er det å bære? Enn å bare gjenta det i dag på denne skuta. Alldeles nydelig. Og i dag så skal vi være med ute og seile med den skuta etterpå. Så det skal vi nok få med oss. Så er det another day in paradise. I det hele tatt ganske nydelig og fin festival på Spornes utenfor Arendal. Og godeste Grete Nygaard har tatt alle bildene fra gamle dager og fra her. De er utstilt. Så det her ble utstrålende. En sånn koselig liten scene der oppe. Ganske fine forhold. Det ser ut som en festival. Hvis det lukter som en festival, ser ut som en festival, og oppfører seg som en festival, hva er det da? En festival! Nå kommer vi frem til vakre backstagen på Spornes. Ah, check it out. Ganske nice. Kan hoppe litt på trampolinen for å få blodet pumpe litt før konserten. Nei, men for en fryd å være tilbake igjen på skikkelig sånn festival. Rolig, rolig og fint. Veldig fint vær på Sørlandet. Veldig fine forhold. Så det kribler litt nå. Sånn. Ja, du skal kikke. Du må litt i kamera, sånn. Åh, det er så vondt for fotografer å havne i linser. Men jeg dokumenterer jo mitt liv, og mitt liv er sånn at jeg er på festival, og så står det en fotograf der. Det er faktisk litt varmt, i hvert fall inne i dressen, sånn at prøver på å ikke begynne å svette før jeg skal. Da har jeg gjort meg iskaldt vann. Alright. Da går vi på. Så det er jo bare ute og kose seg. Folk sitter i sånn flyktstoler i sol og med øl. Liksom. Det er hvor koselig kan det bli. Og jeg skal bare sitte med piano og spille mine sanger sånn som de ble født og komponert på et piano eller klaver. Så mens jeg sitter på. Ciao! Ny dag, ny konsert. Det var deilig i Arendal i går, og det kan jo bare bli enda deiligere i dag. Sjekk ut det. Det må jo være en av de mest unike og vakre og spektakulære scenene jeg har spilt på. Se på dette her. Altså, rett og slett på et skip. En skuter. Fantastisk. See what I mean? Altså du, jeg så ikke for, jeg trodde det var en liten sånn brygge de hadde lagt inn til landing, men ja, men det skal være kjekt på arbeid. Jeg liksom synes at det skal være kjekt, og det skal være fint og vakkert på arbeid. Altså, hvorfor vi har soundcheck for eksempel, altså, vi bestemmer oss for å snu hele pianoet, sånn at vi ser den veien, og ser på kulturhuset, på kilden, for det skal vi sitte folk, klarer jeg det, her. Så det skal være folk på båten, det skal sitte folk oppe der, og det skal sitte folk nede her, litt sånn rundt omkring, men også på land langs skilten der, så da må vi snu pianoen. Det er heldigvis ikke så tungt. Det er kjekt å ha gode folk med på lag. Legger sin arm og tek sammen av.
det var jo staselig soundcheck, kan man si. Et helsikens skip. Nå, kviler litt på hotellet, hopper i habitten, så er det showtime på 7. That's life! I dag er jo litt sånn morsom måte å endre scenen på. Jeg bare kommer spaserende langs kajen sånn. Klokka 7:02, så setter lydmannen på introtapen, og så skal det klaffe bra. Nå er det 8 minutter. It's showtime! Vi sjekker inn på IT-konserten for et opplegg. Her får vi Chablis og vi selger merchandise på skipet. Og ikke bare det, når konserten er slutt nå, så går skipet. Skåler med publikum. Skål! Okay, so here's a special treat for because this is Yannick from Switzerland. What are you doing in Norway and on this boat? Nice to meet you guys. Yeah, we are on a small trip to Norway, and it's quite spontaneous because we learned that Norway has a nice concert in Kristiansand. We learned it Monday. Oh, now it's Friday. Yeah. We quickly booked it, and we had to come. And now you're here. We're sailing this beautiful boat together. Eating shrimp and drinking wine. Very good times, lovely. Very good times. But you were also at the last Kaiser's Orchestra show in Switzerland many years ago. I was, yeah. And we made a small transparent and it said, Kaiser's, please never quit or split. Yeah. And they promised that they would never do that. So I'm waiting and a lot of people are waiting. Yeah, I think so. We quit, but we didn't split. So that's important. That's important. Nice meeting you, Jan. Nice meeting you, Jan. Thanks. Ciao. A lot. Og nå, opp til kapteinen. Hvordan kommer vi opp til kapteinen? Er det denne veien? Hei! Hold et mann! 2 sekunder, jeg kommer ned, jeg skal bare hisse på kapteinen. Ja, og det er viktig. Er det oppe her? Ja. Da setter vi den der. Fantastisk. Og her, kaptein. Nei. Skipper. Nei. Det er sånn pirater. Ja. Og her er... Styrmann. Styrmann, så det er du som staker ut retningen. Se på dette her. Ganske fint ut. Men nå må vi logge av, vi skal snakke business.